her, hvor er glassen nå? Hvor er glassen? Stille, stille, stille. Torstein, er du klar med presentasjonen din om forbildet ditt? Forbildet? Full oppmerksomhet til Torstein nå. Mange mener jo at skolen handler om det faglige, men jeg prøver å konsentrere meg mer om det sosiale da. Altså, uten venner, hva du da? En nerd? Med dårlige karakterer og masse ordensanmerkninger? En kul fyr. Straight up. Gutta! Butikken, eller? Vi har ikke gått her på skolen så veldig lenge, men jeg føler liksom at med en gang jeg møtte gutta da, så var vi liksom, vi ble der da med en gang. Og det minner meg litt om det Vin Diesel sa i Fast and the Furious 2. Da sa han, if it hurts to look back, and you're afraid to look ahead, look beside you, and your best friends will be there. Halv 12, så da sitter Victor alltid inn på datarommet, så nå skal jeg ta med favorittdrikken hans. Latte. Victorious! Victorious! Halla. Jeg tok med latte til deg. Takk. Ja, hva jobber du med? Nei, det Per Gynt. Åh, det suger ass. Ja, det ganske kjipt. Faktisk. Får du bra karakterer, eller? Om jeg har ikke hatt det nå, vi får se. Ja. Jeg får ikke det, altså. Nei, jeg synes... Ja. Kjipt. Men jeg må nesten bli ferdig, altså. Sef, ja. Vi snakkes, da. Det gjør vi. Jeg tror han føler at vi er ganske gode venner, da. Noe som egentlig ikke stemmer helt. Greia er at jeg liker ikke å være slem mot noen, og jeg hadde liksom lyst til å være snill mot han i starten, og det tror jeg han kanskje tolket litt feil, fordi jeg tror han tror at vi er bestevenner nå, da. Jeg håper det er styrke, ass. Det begynner å bli lenge siden. Altså, jeg har jo trent en del, da. Langrenn, stavsprang, curling. Testet litt skiskyting også, da. Altså, jeg gjør jo tydeligvis noe riktig. Damene digger det. Ja, kom igjen. Hei. To sekunder. Ja. Jeg bare lurer på om vi skal ha styrke i dag, ja. Nei, i dag er det basket. Det er kjipt, da. Jeg er sykt keen på styrke, liksom. Ok? Ja. Vi ses i timen, da. Det gjør vi.
Skal du dusje, eller? Nei, jeg setter det, ass. Jeg er ikke homo. Jeg liker ikke å se andre nakne gutter. Så jeg er ikke homofob eller noe. Jeg bare liker ikke å se guttetisse, liksom. Yes, du blir her, eller? Så bare fikse noe greier. Ja. Ha det. Jeg hadde jo ikke sagt nei takk til å sæde på de melonene der, da, for å si det sånn. Har du fikset drikkelikør? Mekka fake leg, ass. Du har det? Ja, ass. Ja, Jeg fikser til gutta mine. Synes du bort er liksom det jeg sædde på? Men vet du hva, jeg snakket med Torstein i timen. Han har fikset fake legs, sa han. Seriøst? Ja, kan vi kjøpe, han kan vel sikkert fikse drikke til likvært. Nei. Ja, men jeg vet liksom, skal jeg stole på Torstein til å skaffe litt pizza? Jeg snakker om dritten, sorry. Hva? Vil du ha skaffet legg? Ja, jeg skaffer legg, ass. Kan du kjøpe pizza her da? Nei, jeg kan det. Kan du se på det? Her er russelappen. Det funker. Svart hår er 40-89. Det funker. Hvordan funker det her? Det funker, ok. Det her er ikke legg. Nei, når man brukte en russetid, ja, du kan ikke kjøpe pils med det. Du skal kjøpe pils med russelappen, Torstein. Utsolgt. Vi spiller gitar også. Det er ikke inn på oss her, liksom. It's going down. I'm yelling timber. You better move. You better dance. Let's make the night. Remember, I'll be the one you won't forget. Ooh.
shit. Nå håper jeg ikke pappa bøster meg, altså det har vært skikkelig shit. Nå er det fest. Ungdomstida er litt som en berg- og dalbane, egentlig. Det,
når det går oppover, så vet du liksom aldri når det plutselig kan gå rett ned. Og du vet aldri hva som gjemmer seg rundt neste sving, liksom. Og... Men det er alltid moro, da. Det er litt som Snoop Dogg sa når han var i Oslo i 2006 på konserten sin, så sa han ungdomstida den lykkeligste tiden i livet ditt, og alderdommen den tristeste. Og det jo for så vidt sikkert sant det, hvis du liker å lide, men han røykte jo ganske mye hasj, da.